for eksempel hvis jeg skal kjøpe et bord da, så etter hvert så blir jeg jo klar, det ikke bare snakk om stil, men også snakk om tretyper, og så blir jeg jo ganske forklaret om at helt tre, et sånt helt stykk som kuttet ut av tre, er det fineste. Sånn, og da vi oppe i 100 000. Jeg har lyst, sånn bord har jeg lyst på her. Nå har jeg bare kjørt industri, dette er utkastet bord fra NRK sitt marinlyst, men jeg har lyst på et litt mer rektangelformet bord, som ser litt, litt mørkere. Hva ser du ikke bildet her sammen? Altså, du behøver jo ikke ha sånt som kuttet helt ut fra tre, du kan jo ha sånt som satt sammen med mindre trakker, det må ikke være så stemt. Bord er ikke så jævla viktig her, men det er liksom gøy å bare liksom gikk ja, opp studiet. Ja, men akkurat dette her er ganske ille, altså, for dette er ganske... dette her er... Det, som du sier, dette er sånn treverk som er hakket opp i biter og puttet sammen igjen på en fabrikk. Du ser jo hva jeg har lagt penger i her. Det er, ja, det er teknologien. Ja, det er smart.